Oi, der var det. Oi, oi, oi. Hva er dette for noe da? Hallo folkens, nå er det på tide å fiske litt igjen. Og nå er jeg på plass ved en av de store lakseelvene her i Finnmark. Den ser dere bak meg. Den er ganske stor, den ser i hvert fall veldig stor ut. Den er ikke sånn kjempestor i vannføring, men han er veldig flat, grunn. Og han kommer derifra og ut mot fjorden der. Der nede er fjorden, og det er en enormt svær elvemunning. Jeg kaller denne plassen for den store elvemunningen. Dette er jo sånn en typisk Finnmarkselv, vil jeg si, med stor elvemunning, og der fisken går inn og ut med flo og fjære. Planen min nå er å fiske med litt nedover, og så se om vi finner noe fisk. Og så håper jeg at jeg holder ut helt til det blir fjære, sånn at jeg får prøvd der nede på fjære. Så det er spennende, akkurat i utløpet på fjære. Klokken er 12 på natta. Dette er jo selvfølgelig en plass du må ha fiskekort, og det har jeg selvfølgelig kjøpt. Det koster 400 kroner i døgnet å fiske her. Det kortet varer fra klokken 18 til klokken 2 på dagen. Så jeg har nå frem til klokken 2, altså klokken 14. Jeg har 14 timer på meg. Jeg har ikke tenkt å fiske så lenge. Får se hvor lenge jeg orker. Jeg fisker i hele dag. Så burde jeg egentlig gått og lagt meg nå, men hvem har tid til å sove? Jeg har ikke tid til å sove oppi her. Går ikke an det. Dette synes jeg er en fantastisk fin plass å fiske. Det er jo en elv. Det er bevegelse i vannet. Ikke veldig mye strøm. Det er kanskje litt mer midt uti, men her inne er det ikke veldig mye strøm. Men det er akkurat som å gå og fiske på en strand. Og jeg liker veldig godt å fiske på strender. Jeg elsker å fiske på strender. Så denne plassen synes jeg er helt nydelig fiske. Og i dag er det lite vind. Den kommer bakfra nå. Så det er egentlig bare å begynne å ta noen kast, tenker jeg, og så se om det er noe. Du kan gå og speide, men tilbake og sånt. Den beste speidingen får du når du står og fisker. Da får du med deg det som skjer. Nå får vi se om det er noe fisk uti her. Prøve meg med en jiggy først. Jeg tenker jeg skal prøve meg med en grønn jiggy etter hvert også, men så ligner jeg mer på en tobis. Så det er sikkert pukkel også uti her. Eller bare om å finne de. Lettere sagt enn gjort. Men de er ute her en eller annen plass. Både pukkel og sjøørret. Helt sikkert. Men det er jo en svær elvemunning. Og elvemunningen går jo langt oppi, så lenge vi kan se. Floen går jo aldri så langt opp. Rundt 3 meter flo, her er det jo helt paddeflat. Jeg foretrekker egentlig å fiske på når sjøen går ned, og du får litt bevegelse i vannet.
Det er litt bevegelse i vannet nå også, men jeg tror det går egentlig innover den veien. Men når du snur, så renner elva den veien. Nå har jeg skiftet flue. Jeg har satt på en grønn og hvit jiggy som skal ligne litt på en tobis. Som det er noen som vil vite på det uti her. Jeg tror ikke det er flua som er problemet, altså. Det er bare at jeg har ikke funnet noen fisk ennå. Det er jo nesten litt utrolig at det ikke er en eneste kjeft her. Fisken er bare meg. Det er litt digg da. Jeg har truffet folk her før, altså. Men i dag er det ingen, ser det ut som. Det er hele denne enorme munningen for meg selv. Ja, nå har klokka blitt 2. Nå har jeg brukt 2 timer på å gå ned, og der er enden av, kall det elva da. Men det er altså herifra og ned jeg har fått mest fisk da. Sånn. Så dette anser jeg for det beste strekket disse siste 100 meterne. Men det har altså vært steindødt til nå. Og det er surt og kaldt. Det er det alltid her. Aldri opplevd noe annet enn surt og kaldt. Og drypper det litt også faktisk, og dråper i lufta. Og sånn er det alltid. Alle gangene jeg har vært her, så har det vært regn og vind og kaldt og surt. Jeg vet ikke om vi i det hele tatt får sommer i denne delen av landet. Det er ingenting som minner om sommer her nå. Så de av dere som tror at det er bare å reise til Finnmark og plukke laks og sjøørret og hva det skal være, det er altså ikke det. Det er mye fisk, ja, men Finnmark er svært og alt er svært. Men elvemunningen her er jo enorm. Fisken kan være overalt uti her. Men det er ikke stappfullt av fisk overalt. Det er helt sikkert masse sjøørret i denne munningen nå. Men den er svær. Det snakker jo flere kvadratkilometer elvemunning. Så at det skal være noen akkurat rett foran her jeg står og kaster nå. Det skal jo litt til. Ja, nå har jeg gått et stykke opp igjen. Det var egentlig mest for å prøve å få litt varmen i meg. Det er iskaldt. Iskald nordavind. Det er det alltid her. Det er alltid kaldt her. Men nå tror jeg det er bortimot Flo. Så da kan det være smart å fiske litt lenger oppe. Og så skal jeg ned igjen når det begynner å sige utover igjen. Det er så kaldt at den snickersen som jeg nettopp spiste, den var helt hard. Det er ganske kaldt i juli.
Kanskje ikke mer enn 5-6 grader. I don't know. Oi. Der var det noe på. Der var det noe som nappa. Garantert. Han dro ut snøret. Der var det noe som nappa. 100% sikkert. Der ute er kobben. Nå må vi prøve litt til da. Nå som strømmen endelig har snudd og... Men der var fisk. Rett foran meg her. Svær ryggfinne. Der cirka. Shit. Da fikk jeg litt ro igjen. Det er ikke da. Det var et eller annet der. Som svært. Uttrykket som svært, ja. Det hadde gjort godt nå å få en fisk. Og nå så jeg få en fisk. Første fisken jeg ser i hele dag. Jeg har vært her ganske mange timer nå. Spennende. Så må vi prøve litt til da. Det var det jeg skulle til å si. Må vi prøve litt til, uansett. Jeg kan sette fisken nå, for det er noe jeg er her. Det er denne sjansen jeg har til å fiske her. Oi, der var det napp, gitt. Steikje meg. Der var det napp, gitt. Har du sett? Der sitter det jaggu et eller annet. Det er noe med litt størrelse på, tror jeg. Hva er det for noe? Å ja, det er en pukkellaks, er det ikke det? Ja, det må da være det. Hva har du tenkt den da, kompis? Nå må du snart være ferdig vel, kompis. Der har vi den, vet du.
Endelig! Oh my god. Ha. Det har vært mange kalde timer det for å få den der. Holy fuck. Da ble det fisk i dag også. Åh, det var rett før jeg hadde tenkt å gi opp, altså. Men det var gøy. Holy mama. Endelig få en fisk. På den grønne jiggiflua mi. Kast. Oi. Der sitter det noe med litt seis på. Sikkert en pukkel igjen, altså, men det er så rolig han er. Litt jeg sa det, ja. Herregud, han. Dæven steike. Dæven steike. Den var svær. Hva den var for noe. Det var en svær pukkelaks, sikkert. Holy moly. Og det tyder jo på at det er mer uti der, da. Holy shit, altså. Det er som å finne noe med noe større krok på. Dæven steike. Den var ganske svær, den der. Oi, der var den. Oi, oi, oi. Hva er dette for noe da? Er det sjøørret? Eller en pukkel? Oi, oi, oi. Nesten ser ut som en sjøørret. På måten han hopper på og sånt, men mest sannsynligvis er det vel en pukkel da, men den er fin i hvert fall. Ikke. Jeg klarer ikke å se hva det er for noe, altså, men det spiller ikke så mye rolle, egentlig. Det er en fisk. Det er en gromfisk. En svær fisk. Ser så skjør ut. Snakk om kaos. Men det var altså en sjøørret. En aldeles nydelig sjøørret som jeg har holdt i hoven her nå mens jeg har stått ute i vannet her og skiftet batteri, for jeg gikk jo tom for strøm plutselig. Men det var rett og slett en sjøørret. Det er en fin sjøørret, men jeg skal la den gå, for jeg har jo pukkellaks i søkk og kav, så jeg må ha den opp her hvis jeg skal få den løs. Men den er litt tynn nå, den her faktisk. Bare slapp av, kompis. Der er den løs. Så den var litt tynn. Den er sikkert 50 centimeter. Er du klar, kompis?
fått en pukkel, en kjørut og mistet et eller annet stort. Så nå var det gøy å fiske. Tålmodighet, folkens. Herregud. Det viktigste egenskapen til en fisker tror jeg er tålmodighet, altså. Men er du tålmodig, så vil det mange ganger gi resultat, altså. Ikke alltid. Men noen ganger, så ganske ofte egentlig, så gir det resultat å være tålmodig. Ikke gi opp. Jeg hadde lyst til å gi opp mange ganger tidligere i dag. Tidligere i natt. Der var den igjen. Det er fisk ute der, men altså inntrykket får du til å ta på den. Det går så fort. Feil vinkel. Det er fisk ute, definitivt. Ja, det er så jæklig fart uti der. Se så mye sjøen har gått ned. Det er ikke veldig lenge siden vannet gikk opp. Det gikk opp hit. Her hvor jeg står nå. Det bare forsvinner aldeles. Klokka er nå blitt 7. Jeg begynte vel i 12-tida, så jeg holdt på nå i 7 timer. Det er noen folk som aldri får nok. De kalles fiskefriker. Jeg tar noen kast her også. Men jeg benytter sjansen mens jeg ennå har strøm på batteriet, for jeg er på slutten av siste batteriet nå, til å si at det ble en lang økt. Det var steindødt de første 4 timene. Og så når floen snudde og det begynte å bevege seg, vannet begynte å strømme ut, så ble det i gang. Og så var det veldig god aktivitet. Et par timer, 3 timer. Nei, det var ikke fullt så lenge heller. 2 timer kanskje. Hvor det var litt action. Det var akafisk og... Men det ble litt for mye strøm etter hvert da, til å klare å fiske fornuftig på det. Fikk i hvert fall noe fisk. Så det ble ikke blanking. Og hadde på en svær en som datt av. Lurer fortsatt på hva det var for noe. Men det var sikkert en svær pukkellaks, tipper jeg. Så. Men det ble jo en ok økt. Det var rett før jeg hadde tenkt å gå hjem, eller gi meg, etter de første 4 timene der. Kaldt har det vært, og surt har det vært, og helt steindødt i 4 timer. Men altså, av og til, ganske ofte faktisk, så lønner det seg altså å være tålmodig og holde ut. Så kan du få belønning for det. Men jeg tenker det at jeg skal bare si takk for i dag. Og så går det ikke så lenge sikkert før det kommer en ny film. Og så ses vi da.